av tribunen og ut på isen nå. Kommer nærmere ham og gir ham enda mer støtte i dette fantastiske løpet. 200 igjen. Han passerer der i ytre på 14-19. Og 37,5 og likt med rekorden. Og 200 igjen. Og de rundene bør altså gå på 36,9 og 36,9. Fredal inne på 15-32,8. Halvannen runde igjen av løpet. Jonny er, han holder seg inn i 720 meterne. Fred vil ikke slippe den ene armen i svingen. Han kjører i samme tempo i indre bane. Og så kommer han ut på oppløpssiden igjen. Og nå ringer det for ham allerede. Det er 450 meter igjen av løpet. Men jeg er redd at det kan bli for hard kost dette her, Mayer. Siste passering der på 14.54. Rundetid 36 og 1 foran. Ja, jeg mener 56, jeg beklager. Da blir det 37 og likt med rekorden. Likt med verdensrekorden, og 200 meter igjen av løpet. Så kjører Fred med en arm løs i ytre, og så spurter han den ytter svingen og greier å forsere litt. Jeg håper jeg kan stole på tiendelene på klokka min nå. Ut på oppløpssiden der. 25, 26, 27, 28, 29, 30 kilometer, 31, 32, der! Ja da! Det holder vel det! Så mye feil kan jeg ikke ta. De er på 32-tallet, begge to, med våre klokker. Og på vekslingssiden nå, ta sammot av alt som kan krabbe og gå av norske sekundanter. Og de faller om hverandre, og de klamrer seg rundt Fred der borte. Han har greid det. Han har helt sikkert greid det. Han er under 15.33 blank. Men hvor mange tiendeler, det er det umulig å si. Du verden for et løp. Jonny Nilsson inne på 15.47 og noen tiendeler. Tiden er altså ikke klar offisielt ennå. Så kommer den. Fred Anton Mayer bæres på gullstol av sine lagkamerater på indre bane. Hele Bislett er i kok. Jonny Nilssons 15.47 blank blir glemt i virvaret. Fred presset siste rundetid ned i 36.2. En fantastisk siste 200 meter. Og så var altså verdensrekorden hans. Dette er vel en av de største gledestunder norsk skøytesport noensinne har opplevd. Akkurat nå når det gikk som dårligst for oss, så kommer vi med denne landskampen, hvor altså Fred Anton Mayer setter et foreløpig klimaks med sin verdensrekord på 10 000 meter i samløp med den gamle verdensrekordholder på 15.32.